Stavanger, the most beautiful city in world. I Stavanger har solen forsvunnet. Det har blitt temmelig grått. Det skal ikke komme regn før i morgen. Men bare det at temperaturen har gått ned 7 grader er jo temmelig dramatisk. Så det blir nok ingen særlig fin dag i Stavanger. Og som sagt, i morgen kommer regnet. Men det ser ut som det skal bli oppholdsvær på 17. mai i det minste. Jeg har en riktig god mandag i Stavanger. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut og utlovet vekk som det.